Så nå er vi endelig tilbake igjen på Daily Vloggers TV etter en ukes tid med pause, der vi har ryddet opp i litt ting og prøver i hvert fall å komme tilbake mye sterkere. Og som sagt, i går denne uka har vi festivaluka, så jeg hadde egentlig tenkt å gjøre sånn festival-lookbook, og hadde funnet på masse kule antrekk og sånt som det, men været ville ikke være med på min side, fordi det blåser helt ekstremt ute. Så jeg kom opp med en annen idé. Jeg skal gi dere 10 sånn festival-survival-tips, altså hvordan å overleve en festival. Vi har med lommelykt. Det blir mørkt om natt og om sommeren nå, selv om du kanskje ikke skulle tro det. Og du sover jo i telt. Og om du da våkner midt på natta og må på do, eller et eller annet sånt, eller hvis du har mistet noe i teltet om kvelden, så er det ganske mørkt. Så jeg vil anbefale å ta med en lommelykt, sånn at dere kan bruke den ute når dere skal på do om natta, eller når dere har mistet noe i teltet. Ta med en gammel mobiltelefon. Ikke ta med den nyeste iPhone du kjøpte forrige uke for 5000 kroner. Anbefaler heller å ta med en gammel telefon som du brukte når du var mindre. Sånn typisk Sony Ericsson eller noe sånn. Fordi hvis du mister den, så gjør det egentlig ikke så mye. For om du mister en iPhone til 5000 kroner, så vil du jo helst ha erstatning for den og forsikring og alt sånn tull, men hvis du mister en gammel telefon, så gjør du ikke det så mye. Ta med plastikkposer hjemmefra. Du vet aldri hva tid du trenger en plastikkpose, for å si det sånn. Skitne klær når du skal hjem. Våte klær, det er jo fullt mulig at det begynner å regne, og du sover i telt, og det blir fort vått. Det er alltid greit å ha med en pose, og hvis du sitter der da, og trenger en pose, så har du ikke, så kan du angre. Sørge for at før du reiser, så har du med deg all informasjon om hva telefonnummer du må ringe, og så videre, hvis du uheldigvis skal miste kortet ditt. Det er fort gjort når du er på festival med masse mennesker og mister kortet sitt, men du vil jo ikke at noen skal stjele det og bruke det, så sørg for å ha med deg all informasjon om hva akkurat du må gjøre hvis du skal være så uheldig og miste kortet ditt. Ha navnelapper på ting. Du bor hvis du bor på festivalcampen, så bor du veldig tett oppå folk, og du blir jo kjent med masse folk, og det er fort gjort å rote bort ting, men hvis du har navnelapp på, så er det jo mye lettere for å få det tilbake igjen. For eksempel hvis du har mistet ytterjakka di når du har vært på konsert, så er det kanskje noen snille sjeler som finner den og leverer den til informasjonen eller hva enn det skal være. Og da er det jo mye lettere å få tak i deg hvis det står navn på. Prøv å møte opp på festivalen så fort som, liksom, så tidlig som mulig. Og gjør deg kjent med området før det er dritfullt av mennesker og det blir mørkt. Altså, mest sannsynlig så reiser du på festival med noen venner, og hvis dere da skal være så uheldige å komme bort fra hverandre, så er det mye lettere å ringe hverandre og si at vi skal møtes der, hvis dere har på en måte blitt kjent med området først og sånn som det, sånn at alle vet hvor ting er, og at dere på en måte har et fast punkt på festivalen eller noe, der dere bare, ja, hvis vi mister hverandre, så møtes vi der. Printa ut, hvis du skal på musikkfestival da, printa ut før du reiser, hvem som liksom programmet. På musikkfestivaler så pleier de å selge program, men for at du da skal slippe å bruke penger på det, så kan du heller printa det ut hjemme, og sånn at du alltid har det med deg i vesken du gjelder nå når du går rundt der, sånn at du alltid har kontroll på hvem som skal spille hva tid. Ha med deg ørepropper. Det høres kanskje litt rart ut, men hvis du skal på en musikkfestival, for eksempel HV, så jeg vet ikke hvor mange dager HV, 4-5 dager. 4-5 dager i full fest og full musikk og konserter, og hvis du da står veldig mye fremme på disse konserterne, så det er jo over det der decibel, jeg tror det er decibel,
målet som liksom mennesker kan tåle. Du kan jo være så uheldig å få øresus, og det vil du ikke. Så hvis du skal stå helt fremme på konserter 3 dager i strekk, så er det jo veldig lurt å ha med deg ørepropper. Ha med toalettpapir og håndsåpe. Doer på leirer og festivaler er ikke alltid de mest appetittlige, for å si det på den måten. Toalettpapir kan ligge på bakken, det kan være at det ikke er mer toalettpapir igjen, og håndsåpe er jo stor sjanse for at det ikke er mer igjen av, og personlig, hvis jeg måtte gått på do, så hadde jeg heller gått på do i skogen enn å gått på ekle festivalboddoer, hvis det var valget. Så du vet jo aldri hva tid du trenger dopapir og håndsåpe, så det er veldig lurt å ha med seg i sekken. Så ja, det var de survival tipsene jeg har å komme med til dere som er så heldige som skal på festival. Dere må kose dere, og gjerne legge igjen en kommentar på hvilken festival dere skal, og hvis dere ikke skal på festival, hvilken festival dere gjerne skulle reise på. Personlig så skulle jeg veldig gjerne reise på enten HV eller Tomorrowland, og så vil jeg også veldig gjerne ha reist på Bergenfest, som allerede var for 2 uker siden. Men legg inn en kommentar om hvor du vil reise, og så snakkes vi neste uke. Ha det bra!